Jeg heter Tord, det her er Tobias. Og vi er her på Nordens største elektromesse for å finne de feteste julegavene. Printing er ikke akkurat noe nytt, men HP gjør det hele elegant og enkelt. Dette er da HP Envy 7640, som er en ny toppmodell vår i premiumsegmentet. Det er en veldig ålreit hjemmemaskin, hvor du kan skrive ut trådløst fra mobil og nettbrett, så å si alle enhetene du har. Og den trådløse tilkoblingen til mobil gjorde at vi i løpet av få sekunder kunne få en fysisk utgave av våre selfies. Leter du etter noe som kan skrive ut freshe julegavekort, sjekk ut HP sine printere.